Så denne uka så skal jeg se om jeg kan bli flytende i tysk. Neida, bare ta og se om jeg kan ta og bli litt bedre, eller i hvert fall ha en samtale på tysk med en tysker. Ja, så denne videoen går ut på da er jo litt sånn et lite rebelsk opprør med hvordan språk læres vekk i skolesamfunnet. Jeg synes rett og slett at det er en jævla stor spøk måten vi lærer språk. Å ha et fremmedspråk på skolen i 35 år, og så komme ut av skolen og så vidt kan ta og si hva man heter, og da ikke kan bestille noe mat på det språket, det er, ja, det er en spøk. Det er en spøk, og det sløser ressurser, og veldig ueffektivt. Ja, så hvorfor har jeg lyst til å lære et fremmedspråk? Det hele kommer jo ned til et sitat han Albert Einstein sa da. Du kannst oder mit dem Gehirnsprich, oder du kannst mit dem Herzensprich. Altså, du kan enten snakke med hjernen, eller du kan ta og snakke med hjertet. Det sa han veldig bra. Altså, et eksempel på det her da, er jo at det er kjempestor forskjell på hvis en nordmann er på besøk i Tyskland da, og snakker engelsk med en tysker. Også hvis en nordmann er på besøk i Tyskland og snakker tysk med en tysker. Det siste blir mye mer personlig, og det kan rett og slett endre retninger på livet ditt helt totalt. Det er jo en kjempestor utfordring å lære et helt nytt språk, et helt nytt tankemønster. Sånn, man tenker jo annerledes i andre språk. Sånn, selve ordstrukturen, hvor ordene er plassert, det er jo helt annerledes i norsk og tysk. Så selve sånn, måten man tenker på blir annerledes, og det er bare en så stor utfordring. Jeg har bare lyst til å bevise meg selv at jeg faktisk kan klare det da. Og bakgrunnen min når det kommer til det her språket da, så har jeg jo hatt tysk på skolen i nærmere 3 år nå. Dette blir mitt 3. år. Og det siste året så har jeg hatt økt interesse med at jeg har tatt og begynt å se på litt sånne YouTube-videoer på tysk på fritida, og hørt på noen podcaster iblant, og hører også på mye tysk musikk. Så jeg kan ha en delvis samtale på tysk, men sånn for å unngå at jeg må ta og stoppe og tenke over hvordan jeg skal formulere meg, så må jeg ta og bytte til andre språk. Og grunnen til at jeg ikke kan ha en helt vanlig samtale på tysk, er jo først og fremst på grunn av ordforrådet mitt ikke er der helt ennå. Sånn, jeg har et ordforråd på seg ca. 2000-2500 ord. Mens da er det vel bare å sette i gang da. Fremstegmåten min for å lære de her ordene var jo at jeg først tok og fant de her mest brukte tyske ordene. Og så tok jeg og gikk gjennom lista og fant de ordene som jeg tror jeg kommer til å bruke i hverdagslivet mitt da. Og etter jeg hadde tatt å finne alle ordene, måtte jeg også ta og finne skjønnet til ordene. Det har seg nemlig sånn at skjønn er nemlig ganske så viktig i det tyske språket. Og så brukte jeg nettsida Quizlet for å lære meg alle ordene da. Og da tar man bare og skriver inn det norske og det tyske ordet, og det som er så fint med Quizlet er jo at de tar og tvinger deg å lære ordene da. Altså du må ta og skrive ned ordene før de tar og tillater deg å gå videre på de andre ordene som du har tatt og oppført der da. Og det er nemlig det som gjør at Quizlet er så effektiv. De tvinger deg til å gå gjennom de her ordene og vise at du kan dem med å ta og skrive dem på både norsk og tysk et par gang, og så tar de og tillater deg å gå videre til nye ord. Og det er nemlig det som gjør Quizlet så effektivt. Det sa hun nok i. Åh. Så nærme. Nei. Det er så vondt å bare ta på incorrect-knappen. Faen, Gisell. Martin, se på det, for faen. Gisell. Så endelig begynner jeg å gjøre litt rett. Daske kjøpt! Klarte det. Begynner å få litt mestringsfølelse nå, så det er en god følelse. Ok, så jeg er på dag 1 av å lære meg tysk nå da, og... Ja, jeg
har bare tatt og gjort det i en 40 minutter nå, mens jeg trenger, eller jeg føler at jeg trenger litt sjokolade, en liten pause fra øvinga. Ja. Ja, ok. Ja, så ich war gerade nach das Geschäft. Butikken, weil ich möchte Schokolade kaufen. Ja. Jeg synes det veldig gøy å ta og snakke tysk. Det må jeg ta og si. Vi har en tilsvarende en nye geschäft i Vennesla. En nye Rema 1000 i sentrum. Ich will proben. Ja, okay, so ich habe Schwarzschokolade gekauft und Cakes gekauft. Ja. Og nå som jeg hadde kjøpt meg litt motivasjon, så var jeg klar til å begynne. For å holde blodsirkulasjonen oppe, så tok jeg hvert 20. minutt og enten sto litt på hendene eller tok og hoppet litt tau. Det ga også en liten mental pause som også hjalp meg veldig mye med å ta og faktisk fokusere. Det med å lære seg nye ord er en veldig repeterende oppgave, som det er nok så lett å bli lei av. Derfor var det veldig viktig for meg å ha noen faste pauser, slik at jeg kan se frem til det, og samtidig ha lyst til å lære meg så og så mange ord, helt uten at i løpet av en tida. Hei, dag nummer to her, og jeg har en liten oppdatering. Jeg fikk faktisk ikke lært meg de 51 ordene som jeg hadde lyst til å lære i går. Sånn cirka halvparten kan jeg nå da. Det eneste som jeg bare sliter litt med da, er bare alle meg skjønner. Ja, og enten det så er det også veldig, noen ordene er veldig like hverandre. Og veldig lange, så det er litt vanskelig å huske forskjellen på alle dem og det. Men sånn, enten det så går det fint da. Ja, det er bare å kjøre på. Jeg fikk egentlig ikke så mye tid i går da, siden jeg hadde lyst til å være på trening og prioriterte tiden min litt annerledes enn jeg hadde planlagt, så jeg hadde litt mindre tid på det her da. Ja, og ellers så går denne læringsprosessen nok så fint egentlig da. Det hjelper jo ikke å gnåle over at ordene er vanskelig, så det er bare å sette i gang og bare lære seg det da. Enten så kan man gnåle over det, eller så kan man ta og bare drite i det, og så bare fortsette å lære, bare fortsette å lære. Så jeg gjør det siste da. Hopp over gnåledelene. Ok, så nå er dag nummer to ferdig, og jeg har tatt og laget sånne glosene til dag nummer tre. Ja, og i stedet for å ha 50 gloser, så har jeg heller 20 gloser nå. Siden det var veldig mye å gå gjennom på dag nummer en med alle med 50 gloser. Det var så mye at jeg faktisk måtte bruke 2 dager på det. Så jeg har heller 20 gloser nå. Da kan jeg ta og lære meg den fette godt. Og så kan jeg heller ta og legge på litt flere gloser hvis jeg føler for at jeg trenger det. Ja. Da er det bare å legge seg, så står man opp i morgen, og så blir du rett på igjen med tysk, da. Det er faktisk litt gøy. Neida, jeg klager ikke. Jeg koser meg. Det blir bare gøy om 4 dager å bare kunne ta og snakke med en tysker, og bare snakke på tysk, og ikke være helt teit, og faktisk kunne noen ord. Ok, velkommen så, tag drei, auf... Mein Name Deutsche Reisen. Ja, ok. Nei, så velkommen til dag nummer 3. Så planen for i dag er egentlig bare å ta og lære de her 20 tyske ordene som jeg tok og skrev ned i går. Ja, så har jeg allerede tatt og hørt på en tysk podcast som heter Auf Deutsch gesagt. Det er jo en sånn her podcast som er B2-nivå når det kommer til sånn hvor flink man burde være for å forstå alt da. Og jeg tok og forstod en sånn, det var 45 minutter vart det da. Jeg forstod, jeg vil ta og si 90%, så mye vil jeg faktisk si at jeg forstod, og det var en helt vanlig samtale. Sånn, jeg føler at jeg har lyst til å si 95%, men sånn, det er kanskje litt urealistisk det. Sånn, ungefær 90% har jeg ikke forstått, ja. Og det er bare sånn,
Ja, det er så jævla kult. Jeg tok også og brukte noen av de ordene jeg tok og lærte på dag 1 og dag 2 i den podcasten til å forstå og lære enda flere ord. Sånn, jeg tok jo og lærte det gast. Det gast. Det jo betyr jo gjesten på tysk da. Så jeg tok og lærte gast, sånn er gjest. Og så da var det en person som tok og snakket om meg når han var i Tyskland og hvor vennlig han var. Så da sa han gastfreundlich, altså gjestevennlig betyr det da på norsk. Og jeg bare sånn, jeg brukte et ord jeg lærte i går på å, ja, på å faktisk forstå det de sa i podcasten. Ja, så jeg opplever allerede fordelene med å lære flere ord da. Ja, da er det vel bare å gå og pine seg selv egentlig. Ok. Nå er man klar. Jeg bare lærer et nytt språk. Det er jo liksom det letteste i verden man kan gjøre det. Lost track of the forest through the trees, forgot what I was chasing. Spent so many nights living out at sea. Ja, så mye som det er på dag nummer 3, så er jeg bare sånn, mye av det her med å ta og lære et språk kjapt, er jo å gjøre mye ting som du ikke liker. Sånn, jeg synes grammatikk er helt forferdelig. Ja, jeg hater å lære grammatikk. Sånn, jeg fant nettopp ut i dag at substantiv kan påvirke adjektiv. I tysk. Og det er bare sånn, for sånn et par måneder siden så visste ikke jeg hva adjektiv, substantiv, og akkusativ, nominativ, genitiv, ja, alle de her tingene, jeg har lært veldig mye, men sånn, det er jævla kjedelig. Det er jævla kjedelig det man lærer. Og man må bare lære alt det her, bare for at man ikke skal være en idiot når man tar og snakker det språket, eller hvertfall at man skal høres litt oppriktig ut da. Nei, så jeg pusher bare gjennom, men sånn, jeg har jo sagt til meg selv at jeg ikke skal ta fokusere så mye på grammatikken. Den eneste grunnen til at jeg hadde gjort litt grammatikk i dag, er bare på grunn av at jeg har en sånn heldags skriftlig tysk prøvedag, om ikke så lenge. Og da har jeg bare lyst til å ha sånn dokument som har alle de grammatiske tingene, sånn at jeg kan gå gjennom det når jeg tar og skriver. Siden her med grammatikken er mye lettere å få riktig grammatikk når man skriver, siden da kan jeg faktisk gå gjennom hele denne sjekklista og se at det faktisk er riktig. Men sånn, når jeg skal snakke, da må jeg vite all grammatikken fra før. Da må jeg ha mye øvelse med å trene ørene mine til å høre det som klinger bra da. Siden grammatikk, det går mye ut og det som klinger bra. Når man har et øre på grammatikk, så går det naturlig for meg å vite hvordan skjønn et ord har, og hvordan det skjønnet påvirker resten av setningen. Det går jo naturlig når man har et øre sånn. Ja, jeg er vant til denne tonen og klingen av hvordan tysk høres ut. Så det er mye. Jeg kommer garantert på dag 7 til å høres ut som en helt jævla tulling. Så når jeg skal ta og snakke med denne tyske venninna mi, når det her forsøket, eller det her herausforderungen her, så er det der kommer jeg på det tyske ordet, men ikke på det norske. Herausforderungen, utfordringen da. Så på slutten av denne utfordringen, og når jeg skal ta og snakke med henne, venninna mi da, så forventer jeg at det kommer til å bli litt klent for henne, tror jeg. Siden hun er jo vant til at vi snakker norsk sammen og alt, da går jo samtalen helt bra, men sånn, nå kommer jeg til å snakke språket hennes på en så ødelagt måte. Og det blir bare, ja, det blir gøy. En ting som jeg fant til å være hjelpsom var å bytte Google, smartassistenten min, over til tysk. Ok, Google, vi sagt man de noter av noe jeg gir. Samt sånn alle de andre enhetene mine også. Ok, så nå er jeg på dag 6 av denne utfordringen her da, og begynner å kjenne på presset at i morgen så skal jeg ta og snakke med en tyske på morsmålet til den tyskeren. Så det blir jo litt interessant. Sånn, jeg føler
Jeg har tatt og fått øvd en god del på tysken med tanke på alle med podcastene, musikken. Å fy faen, tysk musikk er så god. Sånn, denne sangen, ta og hør på henne, er du snill. Så nå må jeg bare prøve å få inn alle ordene jeg bare kan i dag da. Og da skal jeg også gå gjennom alle ordene som jeg har lært hele denne uka i dag. Så det blir jo en sånn 200 ord på en dag jeg bare går gjennom. Det grunnen til at jeg gjør det er bare for å ta og se at jeg faktisk husker alle nå. At jeg husker alle ordene som jeg lærte på dag 1, dag 2, dag 3, dag 4, dag 5. Ja. At jeg har lært mellom 50 til 20 ord, så å si, hver dag den siste uka, det er jo ikke på grunn av at jeg er noe sånn supermenneske som klarer å huske alt sammen og bare har noe sånn, ja, at jeg er sånn skikkelig overmenneske. Sånn, det her tror jeg de fleste hadde klart hvis man faktisk har sånn her studeringsteknikk. Hvis man bare bruker noe sånn en nettside, sånn Quizlet, til å lage seg såkalte flashcards. Så kort sagt, det en flashcard er da, er jo at du har det ene ordet, eller definisjonen på den ene siden av et ark da, og da snur du arket, og da ser du hva det er på det andre språket da. Så, og da har du ett ord på ett ark da. Og da ser du det norske ordet, og da før du snur arket og ser på det tyske ordet, så skal du ta gjette, minst må du gjette hva det tyske ordet er da, eller hvilken annen språk eller emne som du holder på å lære da. Det er bevisst til å være den mest effektiveste måten man kan ta og lære på, med å huske ting selv. Så da er det også noe med sånn her såkalt spaced repetition da. Sånn er det jeg skal gjøre i dag da. Sånn er at etter en liten stund så må man også gå gjennom det en gang til. Sånn, for eksempel om en måned så kan jeg gå gjennom alle de ordene jeg har lært denne uka en gang til. Bare for å plante det. Og sånn, etter jeg har gått gjennom det et par ganger med litt sånn mellomrom da, mellom hver gang jeg gjør det, så begynner det bare å sitte. Sånn, ja, det er så enkelt er det. Og det jeg har gjort på skolen også, på forskjellige prøver, fått helt fantastiske resultater med det. Og jeg tror ikke at jeg er noe sånn supermenneske. Sånn, når det kommer til hukommelsen min, jeg tror jeg har ganske så god hukommelse, men sånn, det er mest sannsynlig bare på grunn av at jeg bruker denne teknikken så ofte da, at jeg bare begynte å tro at jeg har god hukommelse. Og den teknikken har jeg lyst til å anbefale deg hvis du har lyst til å lære noe nytt. Ta og les deg opp på såkalt flashcards og spaced repetition. Det er så å si kun de to tingene du trenger å kunne veldig godt for å huske så å si alt. Så var det på tide med sannhetens øyeblikk. Ja, ok. Så Paula, hvis du blir reit, alles klar? Du blir reit. Ok. Så ich habe drei. Ja, ok, så ich habe drei Fragen für dich. Und dann nach ich habe diese Frage gefragt dich, dann könntest du ein bisschen fragen mich auch. Und dann will ich meine beste. Ich will probieren mein Beste auf Antworten diesen Fragen, das du hast gestellt mich. Okay, so das erste Frage ist, du bist Deutsch, ja? Ja. ja, so du sprichst Deutsch, Norwegisch und Englisch fließend. Denkst du, dass du hast eine andere Perspektive auf die Welt wegen das? Also, ohne jetzt viel drüber nachzudenken, würde ich schon ja sagen. Aus dem ersten Grund, dass man auch, dadurch, dass ich mehrere Sprachen kann, auch von verschiedenen Leuten Sachen erfahren kann. Sowohl auf Norwegisch, Deutsch und Englisch. Die nächste Frage ist eine sehr philosophische Frage. Was ist Ihre Vorstellung von einem perfekten Leben? ich glaube, ein perfektes Leben ist, wenn man genau einfach irgendwo arbeiten kann, was einen Spaß macht und dass man vielleicht Hobbys auch machen kann und wenn man gute Leute im Leben hat. Ja,
Ok, så ist deine perfekte Leben in einer Großstadt dann? Nicht unbedingt. Aber ja. Vielleicht dadurch, dass ich sehr gerne mit Film arbeiten wollen würde, kann das schon vorkommen, dass... Okay, so das ist tatsächlich ein bisschen interessant für mich, dass du will nicht nach Deutschland ziehen, aber du will in der Filmindustrie arbeiten. Also, ich weiß nicht, wenn du weißt das, aber Deutschland hat ein von der größten Filmindustrien in der ganzen Welt. So. Nein, also wie gesagt, das kann schon vorkommen, dass ich nach Deutschland irgendwann ziehe. Aber jetzt erstmal werde ich hier bleiben, dadurch, dass ich ja auch hier studieren werde. Aber ich habe nach Studienplätzen in Deutschland geguckt gehabt. Okay, ja, und ich habe dich gefragt, dass was dein perfekten Leben würde. So, ich könnte vielleicht probieren zu antworten, das für mich selbst auch. So, ja. Das perfekte Leben wäre jeden Tag, was du hast jetzt gesagt, dass du tust, was du willst, wann du willst. Und ich will auch sagen, dass man tut, was man willst, wann man willst, mit wem man will das machen. Und vielleicht nicht in eine Großstadt, aber ich will wohnen in der Nähe von der Wald. Das war alles. Okay. So hast du ein bisschen Fragen du will fragst mich, ja. Ich habe natürlich ganz viele Fragen an dich. Wieso hast du dir überhaupt Zeit genommen, eine neue Sprache zu lernen oder diese Sprache zu lernen? Ja, okay. Ja. Okay, so, ja, Albert Einstein hat ein Zitat, dass wir, du kannst mit dem Gehirn spricht oder du kannst mit dem Herzen spricht. So was das bedeutet, ist, dass eine norwegische Leute, das spricht zum Beispiel Englisch mit einem Deutschen, ist total andere, dann eine norwegische Leute, das spricht Deutsch mit einem Deutschen. Eine norwegische Leute, das spricht Deutsch mit einer Deutschen, ist mehr persönlich, will ich sagen. Und das Person, das Leute, das Mann, das norwegische Leute, das spricht Deutsch mit einer Deutschen, ist mehr interessant, will ich sagen, für eine Deutsche. Dann zum Beispiel, wenn ich in einer Pub sein, dann will das eine Konversation, Gespräche starten. Samtale starten. Richtig. Ja. Okay, richtig. Und eine Sprache ist vielleicht die schwerste Zwinge, dass du könnte lernen dich. Und ich will mich selbst überzeugen, dass ich es machen kann. Ja, dass ich bin klug genug. Wenn ich eine neue Sprache lernen kann, dann könnte ich alles andere Thema lerne, glaube ich. Weil eine Sprache ist so groß und Mathematik ist zum Beispiel
kleiner denn eine Sprache. Film ist kleiner denn eine Sprache. Ja. Also ich verstehe, was du meinst, aber es gibt sicher auch Leute, für denen es leichter fällt, eine Sprache zu lernen, mhm, als Mathematik. Ja. Aber ich sehe mich einig in dem, was du sagst. Jo, was für Vorteile hast du dabei jetzt, dass du diese Sprache gelernt hast? Welche Vorteile hast du? Okay, ja. Ich habe jetzt zwei Vorteile gedacht, oder ja, und das ist, ich schaue nicht so viele Serien und Filmen, aber meine zwei Lieblingsserien ist, okay, so das erste ist Skam, das ist norwegisch, aber meine zweiten Lieblingsserie ist ist Barbarian oder Barbarien, ja, und das ist deutsch. Und ja, du hast norwegische und englische Untertitel, mhm, ja, aber so gluchen oder so schaue eine Film mit Untertiteln und nicht verstehe, was die Leute in dem Film tatsächlich sagt, ohne die Untertitel, ist ein bisschen komisch. Es ist nicht eine Spaßaktivität. Die Serie, die Film und ja, die Musik. Es ist so viele gute deutsche Musik draußen. Ja, Film, Musik und dann ja, probieren die deutsche ökonomische Situation oder ja. Hast du mehr Fragen oder sollte wir beenden? Ich glaube nicht, dass ich mehr Fragen habe. Ja, okay. Ja, okay. So ich will danke dich, dass du das mit mir gemacht haben, diese Video oder ja, diese Gespräche. Ja. Ja, okay. Okay. Alles klar, Paula? Bitte sehr. Ja, bist du klar? Nein, ja, okay. Ha det, Paula. Takk, Paula. Okay, nå vi ferdig. Ja, okay. Så jeg synes jeg gjorde det helt forferdelig. Så der var den samtalen ferdig. Jeg må nok ta og si at nervene tok ovenfor, og det som ble aller mest hindret for med nervene er jo grammatikken. I hvert fall den lille grammatikken jeg kan, tok jeg veldig dårlig til bruk. Og så var det også litt feil uttale på noen ord fra min side, samt som jeg også så brukte noen mindre optimale ord noen plasser. Men det var ikke så ille at hun tyske venninna mi ikke forstod meg. Hun forstod budskapet på alt jeg hadde lyst til å ta og si. Så da vil jeg ta og si at det var en temmelig suksessfull samtale. Auf Wiedersehen!